Jeg har sneket meg litt utenfor landsmøtesal til Sosialistisk Ungdom, verdens beste ungdomsorganisasjon. De har valgt en ny leder på det her landsmøtet, og det er deg, Andreas Unneland fra Hordaland. Veldig bra fylke. Ja, veldig gøy å ha lederen både i SV og SU fra Hordaland nå. Det har vært utrolig inspirerende å være med denne gjengen her hele denne helgen. Vi vet at ny spennende politikk for omfordeling og for sterkere fellesskap. Hva du vil som SU-leder, Andreas? Jeg har lyst til å ta et oppgjør med det økende klassesamfunnet. Når Norges rikeste nå er bare ett år eldre enn meg fordi han har fått lov til å arve hele formuen sin, så har høyresiden skapt et urettferdig samfunn som jeg mener, og hele den gjengen her inne mener, at vi nå skal ta et oppgjør med. SV har igjen blitt det store ungdomspartiet. Vi har støtte fra flere og flere unge mennesker. Bli med oss.